Ja, de fleste ser vi hva det der er. Jeg er på Strandvei. Du bare filmer det her. Det var jo så kuriost å se at det bygget blir tygd sånn. Blir tygd opp i biter. Glefs, glefs, glefs. Så det er bare morsomt. Og vi har altså fortsatt med teatret. Da ser vi hvordan det ser ut her i strøket. Bare kuriosa. Det er altså, du kan si det er uberørt av menneskehånd. Det er sånn det blir altså. Det bygger bare tygges sånn. Glefs, glefs, glefs.